Tusen takk. Hjertelig takk. Det en fornøyelse å ønske dere alle velkommen rett hjem igjen. Og denne gangen så regjerer jeg huset faktisk alene. Det har seg nemlig sånn at Jean-Claude har fått fri en uke, og derfor... Ivar! Ja. Du her? Og jeg her. Hvor hen i verden du går, Jean-Claude? Alltid hos deg står du med. Nei, men Jean-Claude, du har fått fri, du. Ja, men jeg har vært i Falun. Jeg kom hjem i går. Ja, du har vært der, ja. Kost deg fullt med. Nå er jeg ikke fullt med. Jeg har lagd mat en uke, du vet. Jeg har lagd mat for det svenske landslaget på siden. Ja, det forklarer det meste. Og nå er det vi som skal til Persiak. Nå er ikke vi, det er torsken som skal til Persiak. Du først jeg tar av hodet og gjelder, så det blir gjeldfri torsk, ikke sant? Og så vi henger torsken på gjeld der, ikke sant? Da blir det fint. Åh, så dere henger på gjeld. Og hva skal bli, det bli da? Det skal bli tørrfiske. Tørrfisk? Oi! Kan du ingenting om matlaging? Vet du ikke hvordan du lager tørrfisk? Oi! Jaha, og hvordan gjør du det da? Vet du hva han holder på med? Nå prøver han å flambere tørrfisk. Nei, blås igjen. Det er det som heter gastronomi. God dag, er det ingen som har tenkt å åpne? Jeg har ikke så forferdelig god tid. God dag, unnskyld at jeg bruser inn på den åpne denne Bodilstryt. Jeg kommer fra sosial-antropologisk forskningstid. Jeg har hørt at dere har en nordlending her. Nå skal du høre at det... Unnskyld, jeg skal ikke forstyrre lenger. Jeg må bare ha et liten snus bort. Jeg skal ikke forstyrre. Jeg skal videre. Så krutende trappetrinner her hjemme har jeg alt på en flate. Det er mye mer praktisk. God dag. Du er en venn av Ivar, du, kanskje? Ja, nå har ikke jeg så mange venner, men vi fikk veldig fin kontakt der borte. Så du kan godt si at jeg kjenner... God dag, jeg heter Bodilstryt. Jeg skriver på en hovedoppgave om urbefolkninger. Ja, så jeg lurte på om jeg bare kunne få stå her og smugkikke litt på nordlendingen som sitter der borte. Jeg er forferdelig opptatt av nordnorsk legning og deres særpreg. Ja, det finnes jo så mange fordommer mot dette plagede, herjede, utarmede folket. Så hvis nå skal jeg bare ta en liten tid så fokusert litt her. Genus og bedårende. Har de det sånn, ikke? Ja, det er fint. Og bare se. Ser de håret? Ja, det er litt grått, det. Nei, det er ikke grått, det er havsalt. Åh! Vi får hodet fullt, bare de stikker hodet ut av døren, og så frisk luft der oppe, vet du. Og så ser de litt denne, dette litt lange, slanke lemmene som man har. Nå tenker jeg først og fremst på fingrene. Ja, fingrene er veldig lange. Vet de hvorfor de er så lange? Nei, vet ikke, ja. Nei, det er fordi de er vant til å klore seg fast. Ellers blir det blåst helt av banen. De klorer seg så fast og presser fingrene inn i det minste lille sprekk. For jeg må tilbake på vei til skolen og begynne jo tidlig dette her. Å Gud, de lever jo et veldig barskt klima. De vokser jo opp i tøffe forhold. Og visste de for eksempel at allerede en time etter fødselen så får altså den lille nordnorske babyen, den får plassert et krus med karsk i de bittesmå fingrene sine. Og du sa et krus med hasj. Nei, nå må de følge litt med hans mye hårvekst rundt hverandre. Jeg sa karsk. Og mye, mye farligere, og det gir virkelig en pang start i livet. Det er rart de overlever, men det er mange av dem som gjør det også. Og allerede som ettåringer så blir de kastet ut i båten til pappaen sin. Ja, det ser dem ut på vann og fiske der, alle mulige ting der, forstår jeg. Masse vann der oppe. Fullt av reker og tang og andre mulige morsomme ting. De kjeder seg aldri, nei da. Og hvis de skulle kjede seg, tar bare frem fiskesnøret sitt og sitter og ser litt på det, og duller det rundt og renser det litt sånn. Ja da. Nei, de aner ikke. Altså, det er helt forferdelig artig dette. De leser mye dikt der. Ja, og den godt i min pappa, fordi for mye strutter av kjærlighet til fisken. Kan de noe fiskelyrik, det? Fiskelyrik? Ja! Vi kan en, og så samles vi på valen. Seien vet vi at vi får, og det kan jeg. Vet du, jeg kan noe annet. En ekte lovfottorske er før jeg er født i Henningsvær. Få drulle om deg. Få det vekk! De klarer ikke slike ting. For de må ikke skrike så veldig høyt, for de kan jo skremme den gjest vi har i det, eller? Nordlendinger blir ikke redde av høye lyder. Da føler de seg trygge. Buldre
med brak og høye lyder der, altså, som det skal være. Ja, da, hos nordlendingen. Ja, det, de vet at jeg vant til å overdøve naturkreftene der oppe. Det er et lille, minste bølgeskvulp som skyller inn mot stranden. Nei, da, nordlendingen, de for hvert ord er en kraftanstrengelse for en nordlending. Og derfor bruker de ikke så veldig mange av dem, eller de bruker de få, fire, fem som de føler seg helt trygge på. Og det kan være slik som farske. Sjaske, søringa, kvota, og det som kanskje er allmest populært, det er noen tykker de får banne hestkukke. Og du sa hestekokke? Ja, det er noe sånt, jeg aner ikke hva det betyr, men det er sikkert godt ment, for jeg er veldig søte mennesker. Men du vet, han har ikke sagt så veldig mye sånn ord, bare litt. Han har ikke bannet og fortalt grisete vitser. Ikke så veldig mye, nei. Ikke bærmet i seg brennvin og sølt fett på slips. Ingenting. Nei, ingenting. Så han er sikkert... Han har ikke med seg en liten på lommen, ingenting. Jeg er sikker på det. Og det vet jeg ikke noe. Og så la meg bare si et nøye, for da kan ikke dette stemme helt skjult. Akkurat. Bare som jeg tenkte, det er mulig at vi har med en skapnordlending å gjøre her. Men her skal ikke en nordlending gå tapt. Han har altså nordnorsk legning, men han tør ikke overleve den ut i praksis. Og jeg skal hjelpe denne nordlendingen. Jeg skal gi ham et ansikt, så å si et øyeblikk. Jeg må bare bort her. Jeg må på nært hold. Jeg må beklage. Bare sitt. Jeg er nordlending, jeg. Hvordan er det med deg? Er du fostret opp på tørr fisk, sånn som jeg? Er du syndig og kan spett, liker du alt som er sprøtt, da er du nordlending, du! Oh, nei, ikke kaffe her, så vil jeg ikke gjøre det. Ivar, jeg kjenner ikke denne dame, men plutselig hun var på tjukken, ikke sant? Gide var så vel, hadde jeg sagt. Nei, da vet du, jeg skal gå på en betingelse at han jager meg ut. Jeg trenger ikke å be to ganger litt vildyr. Flinklig av hute. Han kunne hute med deg, han ut på kjøkkenet også. Ut! Ja, det er kjøkkenet. Nei, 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 nei. Kom, bli med meg. Jeg skal snakke litt med deg. Ja, vel? Ja. Det var så langt. Og så kommer det verste. Men neste lørdag, før jeg beveger meg bort til Jean-Claude, neste lørdag er det ikke noe rett hjem. Da er det Grand Prix. Og så er vi tilbake om 14 dager. Da med Kristin Halvorsen som... gjest. Og så er det at jeg kom ikke med fiskemel nå. Altså. Jeg tror blitt litt syk, jeg, denne her, som jeg var ikke før. Men hvordan er det gått med tørrfisken din? Ja, den ble ikke tørr. Nei. Men du? Det kunne jeg gjette. Hva gjør vi da? Tror vi kan lage klippefisk, det er tørr. Ærlig talt, du har vel noe? Har du ikke noe forrett eller noe sånt nå? Nå, ikke noe forrett i det, vet jeg. Ikke noe forrett? Nå, ikke, men jeg har dessert. Har du? Åh, vi har laget en sjokoladepudding med krem. Ja, sjokoladepudding. Nei, jeg har ikke gjort det fordi han er fra nord, ikke sant? Så jeg har laget fiskepudding med krem, den så der. Og sjoko... Fiskepudding med krem? Og karamellsaus oppå der. Oi, oi, oi. Åh! Åh!